Ja, takk for invitasjonen, og takk for utfordringen om å starte på et helt nytt tema nå, sånn sent på dagen. Jeg håper likevel at jeg skal klare å holde dere våkne og kunne engasjere dere. Bare si 2 ord om konteksten som jeg jobber i. For det er nok det som blir utgangspunktet for mitt innlegg når jeg skal snakke om pårørende og hvordan hindre urett. Det finnes lite forskning, det finnes lite statistikk, det finnes veldig lite overhodet på denne målgruppen. Så jeg kan ikke gjøre som Arild, bla opp med masse tall. Så jeg må velge å ta utgangspunkt i min virkelighet, som er Fossum-kollektivet, med et tilbud for ungdom mellom 16 og 23 år. Mange av dem passer nok inn i bildet som Arild tegnet i innlegget før meg. Alle har et problem med rus. Mange har en blanding av rus og psykiatri som problem når de blir søkt inn til Fossum. I tillegg så har vi inkludert pårørende i arbeidet vårt fra 89. Og det har vi sett som veldig, veldig verdifullt. Når jeg begynte i bransjen i 82, så fortalte utekontakten meg at foreldrene var stort sett motstanderen til fagfolk. Det var de som var problemet. Vi måtte på parti med ungdommen mot foreldre. Det var en del av slogan i 82. Jeg håper at det har endret seg på de årene som har gått. Min opplevelse er i hvert fall at det er viktig nå å få foreldre med på laget. Egentlig skulle jeg sitte hjemme og skrive anbud. Bufetat har en ny anbudsrunde i disse dager, og det får meg til å tenke på at i 2001-2002 så var Buskerud fylke først ute med anbud på barnevern. Vi la inn anbud, og vi la inn familiearbeid som en del av pakka. Og vi fikk et spørsmål tilbake for å få lov å bli med i forhandlingene. Buskerud fylke ønsker et tilbud uten familiearbeid. De ønsker et pristilbud uten familiearbeid. Da måtte vi bare slå fast at skal en kjøpe behandlingsplasser på Fossum, så finnes det ikke uten familiearbeid. Det ble aldri noe anbud på oss i Buskerud det året. Hvor er de pårørende i rusfeltet? Hvem er de? Og hvordan møter feltet de? Jeg vil tro at en del av de sitter her. Det viser seg at veldig mange som jobber i rusfeltet har også nære relasjoner til folk som har rusproblemer. Vi er en del av spesialisthelsetjenesten, så det passer seg å referere til Tidsskrift for Norsk Legeforening når en skal prøve å stipulere litt hvor mange er det dreier seg om. Norli sa i en artikkel i Tidsskrift i 2003 at det finnes ca. 50 000 rusavhengige i Norge. Og samtidig så sier han at 3-4 familiemedlemmer ender opp med et helseproblem som direkte følger av den rusavhengighets adferd og livsførsel. Det tilsier at det er ganske mange som har et liv preget av en rusavhengighets liv og levne. Men hvordan skal vi klare å oppdage disse pårørende som sliter på grunn av at familien er utsatt for det de er utsatt for, nemlig et rusproblem som fører til at familien blir preget av det? Fastlegen er en nærliggende person. Det viser seg at veldig ofte så får pårørende diagnoser i forhold til
psykosomatiske plager, somatiske plager, uten at en evner å koble det til livssituasjonen til den enkelte. Jeg var og besøkte poliklinikken i Kristiansand, som jobber med pårørende. Og de brukte tid en gang i året til å besøke alle fastleger i distriktet, for å minne dem på viktigheten av å se etter denne gruppa. Enten det er foreldre, søsken eller barn. Bedriftshelsetjenesten. Det viser seg, det er ikke mye forskning vi har, men forskning som vi har sier noe om at det er i arbeidssituasjonen de fleste kommer til kort når de sliter med rus på hjemmebane. De har rett og slett ikke overskudd til å gjøre en god jobb. Så bedriftshelsetjenesten burde være veldig interessert i å fange opp disse. Og så er det vi som jobber med rusavhengige. Evner vi å se disse? Eller blir de bare et problem, et hår i suppa? Vi tenker positivt om pårørende. Forsøker å si til oss selv at alle foreldre har gjort så godt de kunne. Noen har dårligere utgangspunkt enn andre til å ta hånd om sine egne unger, men vi tenker at alle foreldre bryr seg, alle ønsker at barna skal få det bra. Og med det utgangspunktet så er det mulig å møte disse foreldrene. Vi tenker også at helsesøster har en viktig jobb, for det finnes utrolig mange søsken som ingen ser. Vi tenker lærere, skole. Sist fagkonferanse, eller det var den før der, at Borgestadklinikken hadde gjort en undersøkelse på dette med hvem er det innenfor de pårørende som har krav på dette helsehjelp. Og de gjorde en undersøkelse på 144 stykker som hadde vært pårørende i deres system. Og 2 av de kvalifiserte seg. Og det sier litt om et mulig problem i den nye reformen. Men hva kjennetegnes av disse familiene? Hvorfor er det så viktig å fange dem opp? Hvorfor er det så viktig å se dem? Veldig mange av dem opplever isolasjon, stor grad av skyld og skam, fastlåste samhandlingsmønster, manglende kommunikasjon om problemet, vi snakker ikke om det, lite rom for følelser, en snakker ofte om frosne følelser. Mange barn, søsken blir usynlige. Familien har nok problemer. Mor og far har mer enn nok med å se den som ruser seg. Og psykosomatiske plager er ofte en følge av det å ha rus i familien. Det er ikke mye teori som jeg opplever fungerer i forhold til disse familiene, men noe av det vi har funnet ut fungerer og gir mening, det er når vi tenker systemisk rundt det her med familie. Og så har vi også klart å hente en del kunnskap, erfaring fra 12-trinnsmodellen, altså Minnesota-tenkningen. Innenfor der så finnes det en del kunnskap for de som er interessert i det, på dette med pårørende, på familieproblematikk. Hvorfor er det viktig å tilrettelegge tilbud for denne målgruppa? Og der tenker vi at det er viktig for at familien trenger hjelp. Og da kan vi kikke på det Vellestrand sa om dette med samfunnsperspektivet. Jeg tror at NAV her kan få mange sykemeldinger fjernet hvis de hadde engasjert seg i denne målgruppa. Veldig mange av disse går sykemeldte, mange av de har mistet grepet på eget liv. Så det er viktig å engasjere seg, for at en kan gi familien et tilbud, en kan hjelpe dem som enkeltpersoner. Ja. Som fungerende familie vil det være en viktig del av nettverket til den rusavhengige. Vi ser at vi lykkes bedre med de ungdommene, der vi evner å fange opp familien og inkludere familien i jobbingen. Vi ser også at de foreldrene som tar eget liv på alvor, setter grenser for den rusavhengige, med utgangspunkt i at jeg vil også ha et liv. Du kan ikke styre meg og mitt liv, jeg vil styre det selv. De ungdommene lærer noe som er nyttig i behandling. De kan ikke lenger styre verden rundt seg på samme måte som før. Men dette krever hjelp, kunnskap til de pårørende. Og så blir spørsmålet, hvordan kan vi da hindre urett i forhold til denne målgruppa?
Og punkt 1, vi må oppdage dem, se dem og involvere dem. Vi må gi tilbud til dem for sin egen del. Ikke på grunn av at de skal hjelpe den rusavhengige, men på grunn av at de trenger hjelp selv. Og vi må øke kunnskapen i forhold til forebygging, behandling og ikke minst forskning på denne gruppa. Takk.